Hvor mange år har du vært med Kajsen? Ja, det mange helt siden jeg var junior. Så det begynner å bli noen år, ja. Hva betyr det for deg som skiløper å komme opp hit? Det er kjempebra. Nå som har gjort så god jobb som har gjort her i år, så er det helt fantastisk. Jeg ligger her nå i godt over en uke og ligger her og trent. Det er veldig bra. Går god skifølelse, bra forhold. Og det på tross at det er veldig mange som har vært her på godt. I helga så har det jo helt fullt. Rett og slett måtte jo gå på tider som ikke er anbefalt for oss, men for i det hele tatt for å kunne gå her, hvis ikke ble det gående oss i tog. Så det synes jeg kult. Det viser mye om rekrutteringen også, så det bra. Lykke til med sesongen. Tusen takk.